Vi begynner med litt repetisjon. Her er et eksempel fra et korps. Her viser tabellen oversikten over hvor gamle korpsmedlemmene er. Det her er sånn som vi kan få presentert i en oppgave, og vi kan få beskjed om å finne den relative frekvensen. Altså hvor stor andel i prosent er det av medlemmene som for eksempel er 11 år, eller hvor mange er det som er 15, sammenlignet med alle sammen. Hvor stor prosent, det er det relativ frekvens er. Vi tar da antallet delt på summen. Først så kan det være greit å regne ut summen her. Da kan vi gå på autosummer, og da foreslår den å legge sammen alle, og da trykker vi enter, for det er det vi vil. Så det er altså 18 medlemmer i det korpset her. Når vi skal finne da den relative frekvensen, så er det 3 av 18, og av er altså det samme som delt på i matematikken. Vi begynner med er lik, klikker vi på cella med 3, delt på 3 delt på 18. Men siden det er 18 vi skal dele på hver gang, for det er jo 3 av 18 som er 11 år, det er 2 av 18 som er 13, 5 av 18 som er 14 og så videre. Så vi deler alltid på 18 her. Og da, når vi står her sånn, så kan vi trykke F4 for å låse den. Så trykker vi enter. Her kom det opp i prosent med en gang. Noen ganger så står den her innstilt på standard, og da kommer det opp i desimaltall. Men vi vil gjerne ha prosent, og da kan vi trykke på den, eller den som er prosentene på her. Og da gjøres det om. Så kan vi dra den ned sånn at Excel beregner for resten av frekvensene. Så her ser vi altså at det er 27,78% som er 14 år. Hvis ikke vi vil ha så mange desimaler, så kan vi gjøre sånn. Får vi bare hele tall. Det går jo an. Det er ikke sikkert vi trenger så nøyaktige tall på alt vi gjør. Nå skal vi se på kumulativ frekvens. Det er rett og slett det samme som antall hittil. En slags forenklet måte å si det på. Det er 3 som er 11, og det er ingen som er yngre heller. Så den første her, det er rett og slett det samme som frekvensen. Men på den neste så vil kumulativ frekvens for 13 år. Det betyr rett og slett hvor mange er det som er 13 år eller yngre. Da må vi altså ta det forrige frekvensen og legge sammen den for 13. Så det er 3 pluss 2, altså 5 stykker som er 13 år eller yngre. Samme gjelder her. Det er 5, den forrige verdien, pluss 5, som er da 10, som er 14 år eller yngre. Og her også vil Excel skjønne at vi tok forrige verdi pluss den som er på samme linje her. Vi kan dra ned i den lille firkanten og få beregnet kumulativ frekvens for alle. Kumulativ frekvens for 16 for eksempel, den er på 15, så det er 15 personer som er 16 år eller yngre. Men det kan jo være interessant å vite hvor stor prosentandel som er 16 år eller yngre. Og da snakker vi om kumulativ relativ frekvens. Og den regner vi på akkurat samme måte som vi gjorde med relativ frekvens. For at nå er det den kumulative vi ser på. Så vi vil da finne ut hvor stor prosent er da 3 av totalen på 18. Siden vi sammenligner med det totale antallet på 18 hver gang,
Så trykker vi F4 igjen. Og vi drar den ned. Da ser vi at vi har 100% her nede, fordi alle 18 er jo da 20 år eller yngre. Så kan vi, akkurat her sånn så har vi fint rutenett, og det kan være greit å ha her også. Så markerer vi hele, og så går vi her og sier at vi vil ha alle kantlinjer tegnet opp. Det kan være kjekt når vi skal skrive ut etterpå. Men først skal dere få svare på noen kontrollspørsmål.